Nå skal vi snakke litt om noe jeg aldri slutter å fascinere meg over, nemlig kjendiser og reklame. Og i påska så ble jeg nesten litt rørt, for da tok en av mine absolutte favorittkjendiser, Mac'en Fatt, og skrev et rørende blogginnlegg om tannbørsten. Vi snakker selvfølgelig om Tone Damli Aaberge, og jeg skal lese opp der blogginnlogget nå, men det krever nesten litt sånn dempet belysning, for det her krever en sånn ekstra godstemning. Okay. Jeg en av de som bruker lang tid i butikken. Jeg kan stå lenge framfor en hylle med varer, bare fordi jeg elsker å se og bruke tid på å velge produkt. Spesielt framfor hylla med tannbørsta. Hvilken design skal jeg velge på tannbørsten denne gangen? Den skal jo faktisk stå framme på badet mitt. Jeg digger designet til Jordan Individuals. Mye moro og fint å velge i. Personlig liker jeg det feminine, rosa, med forskjellige tema. Jordan Individuals dessuten supergode, og der det ganske kresen. Billy har også fått sin første tannbørste. Tiden inne for å innføre regelmessig tannpuss på Vetlemor. Foreløpig skjønner hun ikke så mye, men hun synes tannbørsten fra Jordan fin å holde i, pluss at hun tygger på busten. Det blir tannpuss av slikt. Ja. Det fint. Jeg ble nesten rørt. Ja, ja. Det var et juleevangelie. Ja. Det Du god på dialekten, forresten. Ja, ja, men, altså, dette var, det lov å si at dette var ganske fælt, eller? Det veldig rart. Ja, men, har dere det like vanskelig når dere står foran hylla med tannbørster og skal velge tannbørster? Så? Nei. Jeg har lyst til å si ja, egentlig. Men, nei, jeg får lyst til å begynne å lage min egen tannbørste av tre og pumpe. Ja. Det skamløs markedsføring. Ja. Men liksom, hvor mye penger har hun fått av Jordan Individuals for å gjøre dette her? For det lurte vi jo litt på, så vi gjorde en sånn rask liten researchrunde, og det bare estimert, så vi har ikke det 100% sikkert, men for en sånn annonse på en blogg, så ligger det rundt 20 000. Det før skatt og management og sånne ting, så du sitter kanskje igjen med sånn cirka 10 lapper og sånn. Hæ? Jeg trodde det var, altså, jeg trodde det var snakk om liksom 300 000. Ja, jeg trodde det var sånn. Det ikke verdt det. Nei. Det ikke verdt det å skrive det der for en tannbørste for 7000 kroner. Hadde jeg aldri gjort, ass. Nei, det tror jeg, men nei, det tror ikke jeg aldri. Hva hadde dere reklamert for 7000, tror jeg? Jeg har sånne innleggsåler fra NAV i skoen. Det ganske bra. Det kunne jeg faktisk... Fra NAV? Fordi jeg... Nei, det var noen... Jeg var sånn for å bygge opp under der, og så hadde jeg... De er dekket av NAV, og det helt så du får dekket såler av NAV? Ja, hvis du har litt sånn... Reklamerer du da for NAV eller for sålene? Nei, det er sålene, ja. Ja, det er sålene. Ja, men det er liksom... Nei, vi kan jo ikke reklamere for NAV i dag, men... Men altså, helt seriøst tror vi at når Tone... Tone er jo en av de som setter navnet sitt på der. Vibeke Klemmetsen har også satt navnet sitt på Jordan og skrevet et sentimentalt blogginnlegg om hvor flotte tannbørsten er. Tror vi at salget øker når de setter navnet sitt på der? Vi har jo alle lyst på tenna til Tone. Jeg kunne godt tenkt på tanngarn til Tone. Men tror du man får de av tannbørstene? Jeg klager på Jordan tannbørste. Ja, jeg sendte en klage på en tannbørste, fordi den jeg tok den i munnen, så bare smuldret den opp. Og så sendte jeg den i klage, så fikk jeg masse nye tannbørster tilbake. Oi. Så det er det. Jeg går heller for det enn å skrive blogginnlegg. Åh, så skal vi alle kanskje sende inn til Jordan. At vi ikke får tenna til Tone på pusset tenna med tannbørste, så får vi masse tannbørste. Ikke sant? Kjempegodt råd. Ja. Men du, det her min favoritt kjendisreklame. Først og fremst fordi jeg synes Tone Damli en av de beste kjendisene i Norge, og fordi jeg elsker fine tønner. Jeg var dere om å ta med en favoritt kjendisreklame hver. Kan vi starte med deg, Siggen? Hva det? Du kan få introdusere den selv. Hva det du har tatt med? Ja, jeg har tatt med en reklame med Tande P for Grillstad, ja, Trønderfor. Oi! Vi kan bare rulle teip til her. Enkelte som er ute og feske, de har med seg sånne svære bokser, vet du, som du åpner opp og der legger sluken på rekke og rad. Jeg har med meg sliten liten dåse, og den inneholder alt jeg trenger for å få en vellykka fisketur, nemlig brødskiv med trønderfår fra Grillstad. Slit litt av dås. Du vet ikke det var innenfor å si. Den fin, altså. Ikke det som ord neste gang på Jutafil. Men hvorfor ikke det her en viral hit? Ja, ja, nei, den jo litt hit på YouTube. Da, det litt hit på YouTube. Ja. Kjempegod reklame. Den nydelig, også en så polert og veldig produsert. Ja. Ja. Tuva, hva det du har tatt med oss? Jeg har tatt med en av mine favorittreklamer. Mm. Mest fordi at jeg satt med hakeslepp første gang jeg så det. Og så på en måte så gikk jeg den litt. Ah. Det Petter Pilgaard. Snurre teip. Jeg synes behandlingen har vært helt i henhold til hva de sa her på Seidenklinikken at den skulle være. Smertefri. Og så at det skulle gå ganske kjapt. Det har ikke tatt så lang tid. Så jeg har hatt en veldig god opplevelse, og det noe jeg anbefaler alle sammen å gjøre. Hvis du sliter med
med viker og sånne ting, og har lyst til å få på mer hår, så anbefaler jeg virkelig å komme hit på Poseidon-klinikken. Petter Pilgaard så slett. Jeg har masse viker, det. Jeg skal gjøre det. Se her, vi må gjøre det du også. Men også liker jeg også når han sier, for folk som sliter med... Må jeg si det? Men så, det jo litt, altså, han står fremme nå. Men det jo troverdig. Det mange menn som det. Det jeg synes det tøft. Jeg har tenkt tanken, liksom. Ja. At det kunne vært greit å fylte på med litt hår. Men, han tør, jeg hadde aldri turt det. Jeg må si det. Han har litt baller, ass. Ja, ja, ja. Absolutt. Jeg skjønner det. Jeg liker han litt. Men ganske komisk, da. Ganske. Og så når han har det. Sitter med den der greiene.